Og hei. Og god dagen, ja. Hvem er du? Martin Ustenes. Hva driver du med? Jeg er professor i uorganisk kjemi. Og hva er forskjellen på tungtvann og vanlig vann? Det er ikke store forskjellene. Den ene er litt tyngre enn den andre, men ellers ser de helt like ut, oppfører seg helt likt, smaker likt og lukter likt. Hvorfor er tungtvann tyngre enn vann? Ja, det enkle svaret er jo at det veier mer. Og hvis man da tar utgangspunktet i H2O, som er formelen for vann, så er det ett oksygenatom og to hydrogenatomer. Og så finnes det en variant av hydrogen som kalles deuterium, som er dobbelt så tung. Og det er den vi har i tungt vann. Hvorfor er det dobbelt så tungt? Det er fordi den inneholder i kjernen ikke bare et proton, men et proton og et neutron, og de veier temmelig nøyaktig like mye. Derfor er det dobbelt så tungt som vanlig hydrogen. Men fordi oksygenatomet er såpass mye tyngre enn hydrogen, så betyr det bare ca. 10% på vekten totalt for vann. Aha. Så hvordan lager man tungt vann? Du lager ikke tungt vann. Det er faktisk der som en del av vanlig vann. Du må bare plukke ut tungtvannmolekylene fra vannet, eller i praksis du må faktisk plukke vekk alle de vanlige vannmolekylene for å stå igjen med tungtvann. Og hvor mange av dem finnes det? Ja, det er ikke mange av dem, så man kan si at av 7000 vannmolekyler så er det bare ett tungtvannmolekyl. Ja. Hvordan skjer denne utplukkingen i praksis? Det er ved elektrolyse. Elektrolyse da spalter vannet i hydrogen og oksygen. Men det som er det interessante her, at det hydrogenet som da kommer ut, det vil først og fremst være vanlig hydrogen. Slik at det vannet som er igjen, det vil inneholde da stadig mer tungt hydrogen. Og tungt vann blir da mer og mer, altså løsningen blir mer og mer tungt vann til slutt. Men hva var det så spesielt med den Rjukan-fabrikken da? Ja, det krever jo veldig mye energi, sånn elektrolyse. Og det er et stort kraftverk der, og sannsynligvis hadde de perioder med overskudd av energi som de ikke skulle, visste hva de skulle bruke det til. Og da var det veldig greit å bruke det til en sånn ting som krever så mye energi, og som man kanskje ikke kunne gjøre andre steder. Ah, så hvorfor trengte tyskerne tungt vann da? Til å lage atombomber? De trenger ikke det for å lage atombomber, men for å lage atombomber så måtte de først ha en fungerende atomreaktor. Og til den trengte de tungt vann. Hvorfor det? Da må man se på litt hvordan det fungerer i en kjernereaktor. Okay. Da har du uran, du har uran 235, en isotop, hvor atomene kan spaltes spontant i to deler. Okay. Og samtidig produseres tre nye neutroner. Okay. Og de neutronene de kan treffe et annet uran 235 atom, og da vil de kunne få det atomet til å spaltes i to og sende ut flere neutroner. Og dermed så øker mengden neutroner etter hvert, du får en kjedereaksjon og til slutt en eksplosjon. Problemet er at de fleste neutronene vil ikke treffe et annet atom og spalte det. Så det du må bare sørge for, det er at hver kjernespalting i gjennomsnitt må produsere ett neutron som klarer å spalte en ny kjerne. Hvis du får færre enn en ny kjernespalting for hver første kjernespalting, ja, da vil reaksjonen relativt raskt dø ut. Og da kommer det to problemer som naturen har gitt oss. Det ene er at andelen av uran 235 i vanlig uran, den er egentlig for liten. Og det andre problemet er at vanlig vann absorberer neutroner. Slik at du fjerner neutroner fra reaksjonen. Og hvis du da bruker vanlig uran og vanlig vann, så vil du faktisk ikke klare å få nok aktive neutroner til å holde prosessen i gang. Da kan du gjøre det på to måter. Enten kan du anrike uran, øke andelen av uran 235. Men det er en veldig komplisert teknisk prosess, som i hvert fall den gangen var veldig vanskelig. Den andre muligheten er å bytte ut vanlig vann med tungt vann. For det absorberer ikke neutronene. Det har jo neutronene fra før i hydrogenatomene. Og dermed kan du klare å lage en fungerende reaktor med vanlig uran, men med tungt vann. Og det var det tyskerne ønsket å, tenkte de skulle få til, og som var nødvendig for å kunne lage på sikt en atombombe. Så hvordan lager du denne atombomben da? Atombomben, der kan du lage ved hjelp av plutonium, fordi at i kjernereaktoren vil det være masse neutroner. Noen av dem vil treffe uranatomer som da etter hvert faktisk blir tyngre og blir til plutonium. Og plutonium kan du enkelt anrike kjemisk. Så har du en fungerende kjernereaktor, en atomreaktor, så vil du over tid produsere plutonium som du kan lage atombomben av. Oi.
godt ikke fikk laget den da. Er tungt vann radioaktivt? Tungt vann er ikke radioaktivt, og et enkelt bevis på det...